ligge i sofaen, og hvis du mann, så gjør du ikke noe, for det gjør du jo likevel. Ja, ikke sant. Kvinnedag-humor! Hvilken sak skal vi til? For det var feil, dette med de chipsene. Det kvinnegreier, det kvinnelige sjefer. Det kommet minst en rapport som viser at kvinnelige sjefer, det sjefer det. De jobber mindre og utretter mer. Ja, og se på Rita nå, er hun stolt. Ja, men det jeg synes det så lite materiale å ta av, at jeg fester ikke litt til den forskningen, for det så få kvinnelige sjefer. Nei, vet du hva? Ja, men kvinner har... Nei, det ikke riktig. Gud, og du avbryter. Jo, men det... Klart at du avbryter. Holder stilen, det ikke riktig. Jeg sjef for 5 kvinnelige sjefer. 5 ekspedisjonssjefer, alt det justismange er damer, og de pågående, og de meget pågående, meget dyktige. Ja, men det du som sjefen, Adeina. Ja, men jeg valgt av folket, de andre ansatte, ikke sant? Ja, men det du som sjefen. Ja, det riktig. Nei, men kvinner mye mer effektive enn det menn. Jeg for eksempel ferdig med program allerede nå. Jeg har vært igjennom. Du ferdig? Kan vi gå? Hva ble stillingen? Altså... Nei, stillingen. Jeg og Rita vant. Det gjør vi. Siden det var kvinnedagen, og Deinar vant ikke. Nei, altså, nei, ikke sant? For vi er så effektive at vi gjør ting fort unna, for vi må hjem og gjøre husarbeid. Det er jo det Ingrid Nissen sier da, at fordi damene må hjem og gjøre husarbeidet, så får de ting unna på jobben. Den rapporten den sa jo også det, at kvinner de, jobber mindre, men de er også mer fornøyde med seg selv. Så for meg høres ut som en litt høflig måte å si at kvinner er late og selvgode. Aha, og der har vi jo en annen forskningspublikasjon som kom forrige uke, og det er det som heter det mannlige irritabilitetssyndromet. Nemlig at menn når testosteronnivået synker, blir veldig irritable, sånn som gorillaer som grynter, og dette er hos vilsau og regnokse, alt dette ser man over hele fjøla. Og det er jo de på sånn 50-60 år som sitter der og har klonet seg inn i styrerommene, og hvorfor i verden skal vi kave oss inn der? Ja. Det blir vel som å gå i dyrehagen, bare at du får betalt. Ikke sant? Nei, det er jo for at østrogenet trengs for at det skal bli fart på testosteron. Ikke sant? Kvinnefintlig vits! Nei. Okay. Ikke kvinnefintlig, nesten seksistisk, men det er jo du tilhenger av. Ja, jeg ville ta meg på puppene. Nei. Det overlater jeg til Jagland. En ny undersøkelse viser at kvinnelige sjefer er mer effektive enn menn. Men til gjengjeld tjener menn bedre, da. Likestillingsdirektør Ingunn Yssen sier at mange kvinner er effektive som pokker, og at de løper rundt hele dagen, og så går de hjem. Og der begynner de jammen å løpe rundt igjen. Og da er